gidde å holde den. 3, 2, 1. Velkommen til video MP4 mov.org. Ja, sant. Film, underholdning med video og audio. Nei. Aldri da til Oslo. Hold dere hjemme. Det var verdt det, folkens. Jeg vil virkelig. Han bæsja grønt. Digg. Ja. Nei, men naturen er imot oss, men vi prøver på nytt. Ja. Jeg er her med Silje Jaren. Hun er der, ja. Og Amalie Vik. Og vi driver og tuller og tøyser på Karl Johan, den der svære gata. Ikke den der lille i Trondheim, den der lille bakgata, det er ikke den. Det er den store. I dag, på min kanal, så skal jeg ta og prate med folk. Problemet er bare at disse her skal bestemme hva jeg skal prate med folk om. Så ja, det kan bli spennende. Ja, har dere en idé til hva jeg skal starte med? Vi starter rett og slett med at du skal spørre fremmede om de vet hvem du er. Og hvis ikke de vet hvem du er, så skal du virke veldig oppgitt eller skuffet og sur. Ja. Mm. Altså, dere er klar over at jeg har liksom akkurat nådd 100 subs. Det... ja. Nei, men fint det. Ok. Mm. Lykke til. Ja. Mm. Ja. Du kan sitte og fuck off, fordi du har plaget meg nok. Ja. Skal vi slåss? Hæ? Hvis jeg slår Silje Jaren i boksematch, så er du neste. Hørte du det? Grrr. Ser du mye på YouTube? Ja! Du gjør det? Ja. Ok, hvem er favoritten din på YouTube? Jeg har veldig mange. Har du hørt om Silje Jaren? Tenkte med det. Men du har hørt om han der Isak. Isak hvem? Han der Isak. Nei! Wow, du sa du likte YouTube, og så har du ikke hørt om han Reisa. Jeg mener bare liksom det, jeg tenker det. Men du vet hva, jeg er mye på Instagram, så hadde dere hatt Instagram, så kanskje jeg hadde visst det. Vel, jeg har Instagram, jeg mener han der Isak har Instagram, så det er bare å følge han. Ja, så det er bare å gjøre det, en eneste gang hvis du vil. Ja, vet du hva, jeg kan faktisk skrive ned, ok. Gjør det, jeg tenker det er bra. Det gjør du et godt valg. Hvis du vil ha bra innhold. Absolutt ikke deg, nei. Det er noen andre, det er en sånn kul fyr. Ja. Tror han er nordlending, noe sånt. Men uansett, er det noe annet du vil si til verden? Et budskap? You know, love yourself. God tur videre, hvor enn du skal, ok? Ja, kos deg hjemme. Ha det. Ok, det var spørsmål nummer 1. Spørsmål nummer 2. Nå skal du snakke om Tinder, og du skal spørre folk om de har Tinder, og uansett hva de sier, så skal du si, ja, jeg får ikke matches, jeg. Mm. Hvor enn du kan. At du ikke får matches, og at du er litt lei deg for det. Ok. Ok. Den er å treffe litt close to home. Den er litt real. Har du Tinder? Nei, det. Har du noen gang hatt det? Har du noen kompiser som har det? Ja da. Vel, jeg ser reaksjonen deres. Det er bare å komme. Ok. Hva tror du jente ser etter på Tinder? For du vet hva Tinder er. Nei. Du vet ikke hva Tinder er? Nei. Ok, Tinder er en app på telefon, sant? Ja. Der du... du får opp et bilde av en jente, sant? Ja. Og så er det sånn, så sveiper du den ene veien hvis du synes at hun er... sant? Men da, jenten må gjøre det samme da. Så hvis jenten ser bildet av deg, og du har likt dem, sant? Litt som jeg, brille... ja, sant? Så, men hvis du liker dem, og dem liker deg, da blir det match. Jeg får aldri matches da, men da får du match med dem. Så da kan du for eksempel sende dem en melding, eller møte dem, eller ja, noe sånt. Du kan gjøre det, men hva er det navnet match? Du må rett og slett bare skaffe deg den appen, for den er gratis. Hva er appen sin navn? Tinder. Det er Norge sin app. Vel, du finner den på iPhone og App Store. Jeg har iPhone og Galaxy også. Ja, ok. Ja, men da kan du bruke hvilken som helst. Du kan bruke hvilken som helst. Ha det godt da. Ja, lynkurs i hvordan Tinder funker. Det føler jeg greit å få med på kjøpet. Hvis du ikke visste. Vi er ikke sponset av Tinder, by the way. Ok, spørsmål nummer 3. Dette burde være bra. Ok,
Altså, greit, du kan ha en casual i hva som helst slags samtale. Du kan snakke om hva da som helst du vil. Det liker jeg, det liker jeg. Men, av uansett hva de sier, okay, så skal du flire, haukflire, alt av seg. Litt artig. Du har ikke hørt noe som har vært så artig hele dag. Ok. Uansett. Ja. Ok? Okay. Ellers kan du få til hva faen du vil. Ok, ok. Ja, ok. Lykke til. Ja, ok, takk skal du ha. Ok, da gjelder det å finne et litt morsomt tema da. Kan bare spørre dem, hva din favorittvits? Gammelt ektepar. Kanskje de, hæ? Ja, jeg vil ha noen som er liksom... Jeg vil ha litt sånn forskjellig demografi. Jeg vil ikke ha bare sånn... Ja, bare ungdommen. Ja, men jeg liker det. Hva er deres drømmeferiested? Nei, vi har vært der i sommer, Mallorca. Vi hadde det veldig fint der. Mallorca, wow. Det er jo ganske morsomt der, hæ? Hva er det som gjør Mallorca så trivelig? Det er ordentlig der. Vi ble behandlet skikkelig, og det er, skal vi si, velordnet forhold. Velordnet forhold, wow. Har dere noen andre steder der dere ikke har vært, som dere drømmer om å dra? Svalbard, ja. Svalbard, ja. Ja, det er litt spesielt. Ja. Tusen takk for at dere svarte. Ja. Det var veldig morsomt. Det var hyggelig. Ha det. Haha. Moro. Etter første spørsmålet så glemte jeg hva det var jeg skulle gjøre. Så fikk jeg panikk, og så var jeg sånn, oi, ja, jeg skulle flire, ja. XD. Ok, ja. Ok, nå skal du gjøre hele intervjuet. Du kan spørre om hva du vil, sånn som du kunne forrige gang mamma det. Ok. Bare at du skal ikke se på dem. Ok. Og jeg kan snakke om, ja, hva som helst. Ok. Hvor viktig for dere det er med øyekontakt? Er det viktig med øyekontakt? Jeg vet ikke, sånn 5 av 10, cirka. 5 av 10? Ikke mer enn 5 av 10? Nei, jeg er dårlig på øyekontakt selv, så jeg vet ikke. Men hvis du var på en date, ville du følt det var rart hvis personen som du var på date med sleit med øyekontakt? Ja, litt. Hva med deg? Altså, det hadde nok vært rart hvis han så et helt annet sted, da. Ikke en minne, liksom. Ja, jeg tror det hadde vært ganske rart hvis, for eksempel på et intervju eller noe sånt, hvis den som intervjuet deg ikke hadde øyekontakt, hva hadde du følt da? Jeg vet ikke, ukomfortabel, kanskje? Ja, jeg ser den. Hva med deg? Ja, det hadde vært rart, liksom. Ja, jeg skjønner for så vidt den. Ha det godt, da. Det er sært. Ok, det var det, folkens. Da har vi dummet oss litt ut her på Karl Johans gate. Hvis du vil sjekke ut mer som kanskje ligner på det her, så har vi gjort det samme på Amalie sin kanal og på Silje sin kanal. Så det må du også sjekke ut, for det er humor av det høyeste rang. Ikke glem å like videoen. Like videoen, trykk på bjella og abonner og doner til kreftinnsamlingen min på... Nei da. Abonner, ok? Så ses vi neste gang. Takk skal du ha. Ha det godt. Takk. Den passer bra. Men den fuglen dreit fortsatt på Adidas-sekken min, så det er liksom...